Framlegget til ny arbeidsmiljølov gjør søndagen til en normal arbeidsdag, frykter Unio. Unio-leder Anders Folkestad, du sier du frykter ny arbeidslov kan føre til at det i verste fall vil være lovlig å jobbe hver søndag i et halvt år. Du må forklare hvordan du mener dette kan skje. Dette kan jo skje som konsekvens av måten lovforslaget er utformet på. Her er det to ting som skjer. Det ene er at en går ifra en situasjon i dag der det i prinsippet er forbudt med søndagsarbeid, men på visse vilkår kan det likevel være søndagsarbeid. Og nå vil regjeringen at søndagsarbeid skal være normalt. Det skal være lovlig, det skal være normalt. Og det er vel også ganske normalt for dine arbeidstakergrupper, politi og sykepleiere? Det er det, og derfor vil de i ekstra stor grad merke endringene negativt som kommer i arbeidsmiljølova, både på arbeidstid generelt, men ikke minst det at en kan risikere å arbeide så mange søndager i strekk som lova her åpner for, opp til 26 søndager. Nå er det jo sånn at jeg tror ikke det har vært normal praksis, men vi bør ikke ha en lov som åpner for en slik praksis i det hele. Nei, for det færreste arbeidsgivere vil vel ha behov for å bruke arbeidstakeren sin sånn? Ja, det tror jeg også. Men likevel så er det feil hvis det er arbeidsgiver som skal være arbeidstakers redning i en sånn situasjon. Vi har en arbeidsmiljølov som primært skal verne mot slike unødige og for store belastninger. Mm. Arve Kambe, du er leder i arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget og representerer Høyre. Hva er problemet med dagens søndagsregler? For oss så mener vi at arbeidslivet har endret seg såpass de siste årene at dagens begrensninger på søndagsarbeid nettopp skaper problemer for de som ikke ønsker å jobbe på søndager. Og da har vi sagt at for de som ønsker å jobbe på søndager, så har dagens lovverk begrensninger, som gjør altså at de som ikke ønsker det, i stedet for må jobbe mer. Derfor har vi for eksempel sagt at grenser på hvor mange søndager i løpet av et år du skal jobbe, den ligger fast akkurat som i dag. Det vi endrer på, det er en gjennomsnittsberegningen, sånn at altså du kan jobbe flere lørdager, søndager eller helger på rad. Da kan det bli mange helger i strekk. Ja, forslaget for dette, det er jo avhengig av dette. Det er ikke sånn at en arbeidsgiver kan pålegge dette. Det skal fortsatt være en avtale basert på dette, og det vil gjøre det enklere for de som pendler, utsendte arbeidstakere, studenter, andre som ønsker å jobbe flere søndager på rad etter avtale med arbeidsgiver. For det er jo ikke sånn i dag at det er et vær nødvendigvis for den enkelte. Det er mange, for eksempel vikarer, som jobber søndager på et sykehjem i en kommune, neste søndag på et sykehjem i nabokommunen, og så veksler de. Vi tenker at dette er ganske rigid regelverk som ikke er familievennlig, for det bidrar til at de som ikke ønsker å jobbe på søndager må jobbe mer, og de som har mulighet til å jobbe på søndager får ikke muligheten til det. Jeg synes det er pussig å bruke uttrykket familievennlig om det framlegget som nå er lagt. Dette vil jo for et par, for eksempel, der begge går i turnusordninger, så vil jo dette her kunne føre til at det nesten aldri får søndagen som fellesdag. Det er uheldig for familien, og det er også uheldig for samfunnet at vi dreger arbeidslivet mer og mer mot at søndag skal være en normal arbeidsdag. Og jeg hadde i hvert fall trodd at et verdikonservativt parti som Høyre så noen verdier ved å holde fast på en dag som i all hovedsak er felles, og felles fridag, og der en kan gå til kirke eller gjøre andre viktige aktiviteter, friluftsliv eller hva det måtte være, som er familien i lag og venner i lag. Kambe, skal søndagen bli som alle andre dager? Nei, heldigvis. Og det er derfor ikke vi foreslår noen endringer i de totale rammene for søndagsarbeid. Dette handler om en gjennomsnittsberegning av den søndagsarbeidet man allikevel gjør i løpet av et år. Så jeg mener dette både er med på å styrke arbeidslivet, det er med på å gi fleksibilitet til de som ønsker å jobbe på søndager, og så er det med å gi på en større fleksibilitet til de som ikke ønsker på søndager, for det er klart, da reduseres presset på de alle sammen. Så jeg mener at summen av dette både svarer opp på de
daglige utfordringene mange familier har. Det er mange som ønsker å bruke mer konsentrert på noen tidspunkter i løpet av en måned, mot å ha mer fri på andre tidspunkter av en måned. Det har vi også forslag i arbeidsmiljøloven på, som jeg trodde egentlig at Unio responderer mer på medlemmene sine interesser på, enn å bare være mot det. Nå skal man ha en høring. Kambe, altså for deg som arbeider hyppig søndager, så er det jo klart at dette her skaper en forverring, og selv om loven er slik at totaliteten ikke blir øka, så vil presset mot flere søndager på rad komme ganske sterkt. Og jeg tror at mange vil reagere på dette her ved å velge deltid i stedet for heltid for å få mer fri i lag. Men Folkestad, når totalmengden søndager er den samme, da kan ikke det være arbeidstakere som er interessert i å få denne fleksibiliteten til å kombinere det som en vil selv? Da burde det i alle fall være sett noen grenser for omfanget av søndagsarbeid, i antall søndager på rad. Så er det jo litt spesielt da å bruke studenter som grunnlag for å endre ei arbeidsmiljø som skal gjelde hele arbeidslivet. Så dette går i feil retning. Ja, du har jo det du nevnte. Kan bete slutt. Nei, dette er jo ikke en lovendring som er tilpasset studentene. Dette er for å ivareta behovet for å rekke folk. Nå kommer arbeidsmiljøloven snart til Stortinget. Da skal vi ha en høring. Høyre FRP har allerede hatt høring med LO, Unio, YS, Sykepleierforbundet. Vi skal ha en reell høring som setter frem til. Vi kjører igjen, Kambe. I studio i Politisk kvarter i dag, Håvard Grønli.